I vårene så er det travelt. Det er det noen få uker som vi skal ha gjort alt. Hvis noe ryker, så er det viktig at vi får den delen veldig raskt. Da ringer vi til Felleskjøpet, og så håper vi det har det inne, eller at vi får det da, i hvert fall dagen etter. Ja, nå gikk vi over plæven før våren, og da fant vi ut at den her var utslitt. Så da ringte jeg ned på deltelefonen og fikk tak i en ny. Da var den på avdelingen i Larvik dagen etter. Det som er viktig for oss når vi velger maskiner og utstyr, er at det er pålitelig og at vi har tiltro til at de kan hjelpe oss selv om det skjer noe, eller om vi bare kan ringe og få noen enkle råd for å få ting i gang igjen. Nå er plenen klar til vårene.